Noen sier at de er veldig tiltrukket av det mørke. Men sånn er det ikke med deg. Sånn er det ikke med meg. Du er der for musikkens skyld. Jeg har vært innom masse andre musikkstiler innen i 12 år, da. Det er ikke gått kun black metal hele tiden. Og i dag, jeg spiller ikke bare black metal, jeg spiller masse andre stiler også. Det er forskjellige sider av satanisme også. Nå er jeg ikke satanist selv, så jeg kan egentlig ikke svare noe spesielt på det. Ja, det er jo forrige vokalist, Dead, som lagde de tekstene, da. Og det var veldig vanskelig å skjønne, egentlig. Han var en ganske spesiell mann. Han tog jo livet av seg for en del år tilbake. Og jeg var i hvert fall såpass at det er en av tekstene, Freezing Moon, den går faktisk ut på å få folk til å høre den låta og ta selvmord. Uten at det er mitt mål med musikken i det hele tatt, altså. Så det mente dere ikke alvorlig at de skulle gjøre? Eller var det en oppfordring? Altså, det er tekstene. Det er Pelle mente selvfølgelig det. Ja. Men jeg går ikke konsekvent inn på å få folk til å ta livet av seg liksom, på den måten. Selv om jeg gjerne ser at mine fiender faller fra. Det gjør vel ikke nei noen ting. Men er du ikke redd for å oppfordre de som hører til å ta selvmord? Synes du ikke det er gærent? Pelle hadde i hvert fall blitt veldig glad for det. Altså, det er viktig for meg, det er jo rett og slett å gjøre det jeg selv har lyst på, liksom. Og det gjør jeg uansett, liksom.